Men det som litt ironisk, Al, husker du når vi satt og tok en drink på Olivia, så ringte Silja og ble drant der. Ja! Og jeg bare, alt var liksom, du var dypt ulykkelig, og jeg var liksom halvvei. Du var vel mer ulykkelig enn meg. Nei, men ting var liksom ikke helt på stell, da. Du hadde akkurat piranet i bakgatet, og så nå sitter vi her, og alt på stell. Vi har fått oss typer. Du har faktisk kommet deg hjem fra New York, og sitter her med den fine kolleksjonen. Det ikke noe som bedre enn deg. Knut kom til deg. Ja, men alt har ordnet seg, det det jeg mener. Happy ending. Selv nesten med... Livet like rosenrød som denne jordbarn her. Det jo det.